Barn over hele verden rammes ekstra hardt av pandemien. For når de voksne blir syke og samfunn stenges ned, blir de minste sin hverdag enda mer utrygg. Millioner av barn har allerede mistet tilgang til skole og helsehjelp. Den viktigste løsningen på problemet er vaksiner. Derfor er VIPS veldig, veldig glad for å være på lag med UNICEF, som jobber for at alle skal få vaksine mot covid-19, uansett hvor de bor. Hvis du har mulighet, håper vi at du blir med og støtter.